Røyk vatningen. Du skal starte med et snufs, ja. Starte med et snufs? Vi bare tjener ned til vi trykker opptakeren, og du bare... Kjempestart, kjempestart. Like fint sted å starte som noen andre steder. Men du, ja. Kan ikke du fortelle meg noe interessant? Nei, hvorfor skal jeg det? Du må lese litt selv. Nei, jo, jeg kan fortelle deg noe interessant hvis du absolutt skal vite det. Ja. Få høre. New York Times har lagt ut en 15 minutter lang dokumentar om hvordan Sovjetunionen begynte med fake news, med disinformasjon, allerede på tidlig 80-tall. De hadde 15 000 personer ansatt i KGB, som hadde som en av sine aller viktigste oppgaver å tenke ut falske nyheter. De klarte å spre en greie om at amerikanerne hadde oppfunnet AIDS for å ta livet av afrikanere. Men ikke mer enn 15 000? 15 000 ansatte som skulle bruke minst 25% på tiden sin til å dikte opp historier som de kunne bruke til å ødelegge for amerikanernes tiltro til demokratiet sitt. Så det startet i 1983. Veldig interessant dokumentar som ligger på New York Times. Dette var jo faktisk interessant. Ja, du spurte om det. Ja, kanskje ikke nødvendigvis for alle som lytter på denne podcasten for å høre om ishockey, men... Nei, jeg vil tro at til og med noen er irritert over at vi blander inn noe annet enn ishockey, men du ba om noe interessant, og det er det mest interessante jeg har fått med den siste tiden, pluss at det påvirker jo absolutt alle her i verden, hvordan russerne nå prøver å ødelegge demokratier rundt omkring i verden. Det er ikke særlig bra. Men skal vi gå over til hockey, kanskje? Jeg tror kanskje vi setter strek for politikken for denne gang, og så går vi videre til ishockey. Og kanskje du har lært at du ikke skal spørre meg om noe interessant. Jeg kommer til å fortsette å spørre deg, for jeg synes du er en interessant mann. Ja, det må du nesten få ta og sjekke hos en som jobber med hjerner. Det er en diagnose. Det er nok det. Vi får det sjekket ut, og så fortsetter vi med litt ishockey. Ja. Minutt til Bjørn Skåre. Den kommer der, og så er det 1-0 til Djerv etter 7-11. 3-3. Ok, fra russisk politikk til VM i ishockey. Og hei og velkommen forresten til en helt ny episode av podcasten Høy Kølle. Jeg er Markus Ander Iversen, og ikke ved min side, sånn som du pleier å være, men i andre siden av, i andre enden av røret. Nei, hva heter det? Andre enden av, heter det det? Røret? Ja, det heter det i gamle dager da man brukte telefoner, men nå sitter vi jo på Skype da. Så på PC-skjermen min da. Ja. Ser jeg deg, og det synes jeg er koselig. Du er Røyk Vatningen i hvert fall, og nå skal vi prate VM. Ja. Hva biter vi oss merke der? Norge har endelig fått seg et par seier og sikret fortsatt spill med de største gutta. Ja, jeg kan jo komme med en gladnyhet. Jeg tror ikke det er noe gladnyhet for de som hører på dette nødvendigvis når de hører det, men akkurat for deg her og nå så tror jeg det er en gladnyhet. Norge har reddet plassen i AVM i 2020. Nå kjenner jeg at nå har du ikke helt tiltro til meg som ishockeymann. Du har fått med deg at Storbritannia slo Frankrike og holdt plassen sin, og at Italia slo Østerrike og holdt plassen sin. Ja. Så bra, for det betyr at både Storbritannia og Italia spiller AVM neste år, og så dårlig kommer ikke Norge til å være at vi taper for dem. Det var gøy med Norge, gøy at Norge våkna. Norge har jo gjort jobben sin. Må ikke glemme det. Det har vært veldig mye negativitet, ganske forutsigbart egentlig, med de tunge tapene, og ja, det var ingenting å glede seg over i de tapene mot Russland, og jo, mot Russland så var det egentlig det,
mot Tjekkia og Sverige, og kampen mot Schweiz er også heller ikke noe særlig artig, men Norge har gjort det vi på en måte hadde lov til å forvente da. Men det, nå har jo ikke vi vært i, kanskje som har vært, i hvert fall ikke jeg, mest positive til hva som skjer alltid i norsk ishockey. Er det sånn at vi bør bare erkjenne at det er her vi er, og her vi kommer til å være i all overskuelig fremtid? Ja, det er jo det. Vi kjemper om overlevelse i AVM. Ja, selvfølgelig. Altså, hallo? Hvor mange ishaller? Vi har jo knapt ishaller, vi har knapt ishockeyspillere. Det er marginal interesse for sporten i media. VG har vært bra, men ellers er det jo NRK bryr seg ikke. TV2 sender jo kamper på Sumo da. Det er ikke sånn at de teppebomber sportskanalen med reportasjer om ishockey. Altså, vi har jo veldig, veldig knappe ressurser. Ja, virkelig. Så ja, klubbene sliter i Gateligaen. Altså, hvor mange, vi har en profesjonelt drevet klubb, kanskje to. I Gateligaen, eller i hele landet. Så vi kan jo ikke, skal vi tro at vi skal til kvartfinale hvert år? Jeg synes det blir, ja, selvfølgelig så håper man å komme dit en gang, men ja, da må, vi er ikke i nærheten av det nå. Altså, ja, vi kunne selvfølgelig slått Schweiz kanskje i teorien da, men Schweiz er jo blitt et betydelig bedre lag enn oss. Schweiz har blitt bra. Ja, og der er det jo ressurser og økonomi da. Men det startet jo et sted der også. Ja, og det hjelper jo hvis de får lov til å selge øl, for eksempel da. Ikke at det skal være nøkkelen til suksess, men bare et sånt enkelt grep som kan lokke flere tilskuere til sporten, vil jo føre til at det blir mer penger i sporten. Så det høres jo banalt ut, og jeg er ikke noe tilhenger av pushe alkohol i det hele tatt, egentlig, altså. Har overhovedet ikke, men hadde jeg vært ishockey-president, så hadde det vært et av de punktene som jeg hadde hatt øverst på agendaen min, faktisk. Presidenten er jo uttalt tilhenger av akkurat det der, hvis jeg ikke tar helt feil. Jo da, men jeg håper han gjør mer enn å poste en tweet. Ja, det er ikke sånn at vi kan slenge ut 50 meldinger på Twitter, så er Norge i kamp om kvartfinale i VM. Men han er jo politiker. Det må jobbes. Han er politiker, så han... Er vel det han lever av? Nei, uff, nå ble jeg stygg. Mener uten å gjøre. Ja, nei, men det er... Ja, jeg kan ikke helt... Vi kan ikke forlange kvartfinale i hvert fall, det går ikke. Det er klart, hadde vi havnet i... Nei, jeg tror ikke vi hadde hatt særlig sjans mot Tyskland eller Slovakia heller, for å være helt ærlig. Så det er kvartfinale synes jeg ser vanskelig ut. Det er, jeg synes det tyngste med årets VM, det jeg har sett. Nå har det seg sånn at jeg så jo mest i starten når vi møtte de gode lagene, og det er ikke at vi taper. Jeg nevnte vel kanskje dette sist, at det er ikke at vi taper for Sverige, at vi taper for Russland, at vi taper for Tjekkia. Men det er måten vi framstår i veldig mange av tapene. Ja, det bryr jeg meg ikke så mye om egentlig, altså. Null poeng er like mye null poeng, uansett om det kommer gjennom en hederlig innsats eller ikke. Og hvis spillerne har tenkt at det er bedre å spare krefter og unngå skader og sånt, så støtter jeg den tankegangen også. Så jeg ser ikke på de kampene som så veldig interessante, ja, egentlig. Det som bekymret mest var keeperspillet, men nå har jo Henrik Holm kommet inn og levert strålende spill, synes jeg. Så den biten er på en måte ryddet opp i. Og, det er lett å være etterpåklok, men burde han startet mesterskapet? Han er jo tross alt den eneste som er en først, i hvert fall en sånn... Henrik Haukeland er en veldig god keeper, altså. Jeg tror han bare har hatt en... dårlig periode.
Jeg tror ikke det er noe med... Jeg hadde nok også, som på papiret, tenkt at han er førstekeeper når Lars Haugen ikke er med. Altså, han har jo levert ordentlig til tall i Finland, men har jo vært... De har vel en sånn 1A-1B-variant i laget hans. Ja, han har stått 30 kamper denne sesongen, da. Ja, og det er et helt annet nivå enn Gateligaen, da. Så, nei... Det er ikke meningen å være sånn super positiv bare for å være positiv, altså. Men jeg har ikke noe lyst til å være negativ bare for å være negativ heller. Egentlig. Av det jeg har sett som er relevant, da, liksom kampen mot Schweiz, Italia, Østerrike. Kampen mot Italia var jo grusom egentlig i to perioder, men så løsna det jo veldig. Og vi gjorde totalt sett en bra kamp. Italia var sjokkerende dårlig. Det... Ja, sorry, du skulle spørre. Ja, jeg tenker, hvordan synes du Norge har framstått som lag dette mesterskapet? Det har jo vært en del snakk om at det har vært litt intern uenighet i forhold til trener og andre ting. Hvordan synes du Norge... Ja, vi har jo ikke sett, vi har jo ikke, det var i fjor og i forkant og så videre, har ikke sett så mye eller hørt så mye til det nå. Det jeg registrerer er at det ser ut som om det generasjonsskiftet begynner å haste litt. Patrick Thoresen, som tidligere har kjempet i toppen av poengligene, han kom jo inn kanskje ikke helt frisk, spilte lite i de første kampene og sånn for å komme i gang, men han har jo... I det vi spiller om dette så har han jo ikke gjort poeng. Mattis Olimp har for så vidt gjort litt assist, men han synes jeg er veldig av og på. I halvparten av et bytt så kan han være briljant med overblikket sitt, og andre halvparten så har han noen juniorfeil som ikke hører hjemme i AVM. Så vi trenger, det hadde vært digg å fått opp noen gode spillere, altså. Det var digg om disse ungguttene i Stavanger Oilers spilte mer, for eksempel, og tok litt skikkelig steg. Jeg håper de får spille mye neste sesong, men det virker jo kanskje ikke som de skal gjøre det. Stavanger Oilers er jo ferdig med å rekruttere mye bra spillere for å prøve å hente hjem bøtta. Jeg så, det var vel du som var ute på Twitter og meldte at etter det du hadde sett i mesterskapet her, så er du ikke i tvil om at Mathias Emilio Pettersen hadde platsa i topp 6. Ja, det er helt overbevist om. Helt overbevist om det. Det er ikke noe å lure på. Det der NCAA som juniorliga, det må vi bare legge fra oss, ass. Cale McCarr går fra NCAA og er den beste bekken til Colorado Avalanche. Flere spiller fra NCAA, spiller i VM her. Han hadde ikke minst i soninganger, som jeg skrev også i en artikkel på 19, så hadde han forsterket laget kraftig. Så det er jeg helt overbevist om. Og det får nesten litt sånn dårlig samvittighet av å si det, fordi bare det at noen går ut og sier sånt, kan gjøre det litt sånn vanskelig for han å komme inn i miljøet der, og folk kan begynne å tenke at han tror sånn om seg selv, men dette er jo ikke han som snakker, dette er meg som snakker, så jeg håper ikke han blir skadelidende for det, men det er helt overbevist om at han hadde vært god nok for topp 6 for Norge, men jeg er også helt overbevist om at han ikke hadde fått sjansen til det, hvis han hadde vært frisk. Det tviler jeg på. Det er gjerne sånn i hockey at man skal du får på en måte ikke sånne sjanser før etter at du har fortjent det et år eller to. Det er litt som Selke Trophy for eksempel i NHL. Det er jo ingen som vinner det første året de nevnes i den diskusjonen. Nei, det er jo for meg som er glad i Barkov, så vanskelig å være uenig med det. Ja, og Patrice Bergeron var jo nevnt noen ganger før han endelig vant den og så videre. Det er litt sånn i hockey, men jeg er helt overbevist om at Mathias Emilio Pettersen hadde gått forsterket det norske landslaget. Og vi hadde jo trengt forsterkninger i powerplay også. Ja, det har vært mindre bra. Men et par positive ting. Jeg synes Christian Bull,
har sett veldig bra ut. Han, da baklengsmålene rant inn hos de andre bekkene, så var det ikke særlig med baklengsmål på han i de første kampene. Så selv før hat-trick hans, så utmerket han seg positivt, synes jeg. Det er klart det er forskjell å spille mot motstanderens første rekke og tredje rekke, da, men likevel synes jeg han har hatt et positivt VM, og det hadde han i fjor også. Virker for meg som en bekk-type som, altså det bor jo veldig mye igjen. I Gateligaen så kan det være litt at han vil litt for mye, prøver på litt for kompliserte ting, og så ser det litt slurvet ut innimellom, men jeg ser litt for meg ut som om han fjerner det støyet fra spillet sitt når han spiller VM, og er maks skjerpet hele tiden, og da synes jeg det ser veldig bra ut. Så der tror jeg Norge har en veldig spennende bekk for fremtiden. Tobias Lindstrøm synes jeg har vært veldig bra. Så jeg synes kanskje Henrik Holm, Tobias Lindstrøm og Christian Bull har vært tre av de mest positive. Pluss selvfølgelig Jonas Holøs, da, som alltid. Han er en maskin. Ja, han er det, han er det. Så det er vel det jeg synes har vært bra. Ellers ok. Ja, vi ligger nå der vi ligger. Vi ligger der vi hører hjemme, rett og slett. Vi gjør det. Hva tror du om siste gruppespillkamp mot Latvia? Det tenker jeg at mange av lytterne her allerede vet resultatet i, så det trenger ikke vi å bry oss om. Som vanlig er du på ballen der, kvatningen. Som vanlig er det der. Er det noe annet fra VM du har bitt deg merke i? Nei, jeg har sett Norges kamper, ja. Det er det eneste jeg har sett. For helt ærlig, jeg er opptatt av Stanley Cup og Norge. Jeg har ikke engang sett Jack Hughes for USA, eller Kapo. Nå går jeg sur her. Kapo Kako. For Finland. Jeg har ikke heller sett på russerne enda. Jeg skal begynne å se litt når det blir kvartfinaler. We've seen it all playoffs long from Boston. They've been outplayed in a handful of games and been able to win. Obviously, it's been the play of Tuukka Rask that keeps these guys in it, and sooner or later, it's a veteran that scores a goal. Boston Bruins der altså, Roy. Det er et første laget som er klart for Stanley Cup-finalen, og for en mann de har stående bakerst mellom stengene, Conn Smythe. Ja, det er flere kandidater selvfølgelig til Conn Smythe, og de viktigste kampene er jo ikke spilt enda, men Tuukka Rask, altså, han 1,84 mål mot altså, 94,2 i redningsprosent. Han er bedre enn Tim Thomas var i 2011. Og alle vet hvor glad Boston er i Tim Thomas. Tim Thomas sitt keeperspill i 2011 er jo kjent som noe av det beste keeperspillet vi har sett i en Stanley Cup. Og Tuukka Rask så langt er bedre. Altså det er vanvittige tall han leverer. 94,2 altså. Ja, og han har 94,4 i undertall. Tim Thomas i 2011 hadde 94,0 i redningsprosent. Rask 94,2 som du sier. Tim Thomas hadde 1,98 i goals against, og Rask har 1,84. Og Boston er desidert best i innsluppende mål per kamp med 1,94. Nummer 2, Dallas, i slutspillet, 2,31. Så det er Tuukka Rask, han, altså, han har vært så fenomenalt bra. Det er keeperspill på et nivå som vi sjelden har sett, rett og slett. Og det er ro og posisjonering. Det er det går på, det er rutine. Det er det, han blir ikke stresset, holder posisjonen sin hele tiden, holder snapphansken der den skal holdes. Par av redningene hans har jo vært sånn, hvordan i alle dager får han til det, men det har jo bare vært fordi han har holdt snapphansken der den skal være. Der den dekker mest rom, og så blir han truffet.
Han har jo hatt et par redninger der hvor han ikke har sett skuddet i det hele tatt. Og det har han innrømt selv også, at han har ikke sett skuddet før han kjenner pucken i snapphansken. Men det er bra keeperspill det også. Det er ikke flaks det. Så det... Jeg hørte han ble spurt om han er i zonen, men han er så i zonen han at han vet ikke hva zonen er engang. Ja, mektig imponert. Keeperplassen, det er en fascinerende posisjon. Altså, Tuukka Rask, han var jo fantastisk for noen sesonger siden, og nå har han fått mye kritikk noen år. Men nå er han tilbake, altså bedre enn noensinne. Hvorfor er det sånn? Jeg tror det er rutinen, ja. Jeg tror det er at han har blitt voksen. Han fremstår veldig moden i intervjuer og alt mulig sånt nå. Fått litt kontroll på temperamentet sitt. Kjenner rutinene, altså han kjenner han har, gjør sine ting hver dag. Han bare kommer på jobb hver dag og på en måte prøver å gjøre det samme. Kommer langt med det når du har det utgangspunktet han har. Han har jo alltid vært en ekstremt talentfull keeper. Og Boston har hatt mange av disse gode keeperne. Og han... han var jo backup med Tim Thomas. Han viste jo talent allerede da. Han har hatt noen veldig gode sesonger. Nå har han Jaroslav Halak med seg, som har fungert veldig bra som backup, og det... Det er sikkert litt motiverende også for Rask å se at her er det en annen keeper, så jeg må faktisk være skjerpa, hvis ikke så kan jeg bli benka. Så det var mye snakk om Jordan Binnington før dette slutspillet, men det er Tuukka Rask show dette her, altså. Det er det. Nå skal jeg si at Binnington har ikke vært dårlig han heller, men det er... Det er mest ikke i nærheten av det. Det er altså det, Rask har 94,2 og Binnington har 91,2. Så det er... Ja. Nei, det er stor forskjell. Det er ingen tvil om det. Men Binnington har stått bra. Absolutt. Binnington har vært den stabile keeperen som St. Louis har savnet i alle år siden Curtis Joseph eller noe sånt, kanskje. Kanskje ikke alle år, det har vært noen enkeltsesonger da, med Brian Elliott og litt sånne ting, men... Men der også ser du tilfeldighetene spiller inn her. Jake Allen underpresterer, eller noen vil hevde at han bare spiller på sitt nivå. Ja. Det er vel det han gjør. Andre er skadet, så får han sjansen. Ja. Og tar den jo... Med begge hender og føtter og alt som er. Det er... Ja. Han er en artig type, han Binnington da. Han er litt mer fargerik kanskje enn Tuukka Rask, som er mer sånn voksenstabil. Binnington er jo... Han ser ut som han har en agenda i alle intervjuer og så videre. Men han er vinner da. Han har veldig selvtillit. Han kom inn som 17-åring i Oven Sound Attack i 2009, 2010, ja, når var det? 2010-2011, da var laget dårligst i OL-sesongen før, og han ledet dem til seier i Memorial Cup. Så han er jo en bra keeper. Ikke helt ulikt hva han har holdt med i St. Louis i år, altså. Nei, rett og slett. Så han har gjort det før. Han hadde jo bra tall i AOL også. Vi har vel, jeg husker ikke om vi har snakket om det før, men det kan ofte være vanskeligere å være keeper i AOL, fordi forsvarsspillet der er mindre strukturert. Så jeg tror rett og slett bare at Jordan Binnington er en veldig god keeper. Jeg tror ikke det er noe mer hokus pokus enn det. Men Tuukka Rask er stjernen også. Ja, herregud. Ikke noe tvil. Til slutt. Og Boston... Er det... Boston er jo selvfølgelig bra, da. Og det har vært snakket litt om fjerde rekka deres med Joakim Nordstrøm, Sean Kiraly, Noel Achiari, eller Chris Wagner. Litt avhengig hvem som spiller, men... en spiller som ikke har fått så mye oppmerksomhet, som egentlig er...
En av de som har imponert meg er Danton Heinen. Han spiller i rekke med Marcus Johansson og Charlie Coyle. Begge de har egentlig vært kanskje litt mer synlige i slutspillet enn Danton Heinen. Mm. Men Heinen er smart, altså. Smart spiller. Han har bare 2 mål og 7 poeng på 17 kamper. Det er for så vidt bra, det av en tredje rekke. Men når han er på isen i spill 5-5, så er Boston 11-2 i mål. 84,6% av målene som kommer når Heinen er på isen, kommer til Boston. Der er han klart best i hele laget, foran Marchand og Bergeron og Pasternak og hele gjengen. Så de har bra rekker. Jeg synes Marcus Johansson ser frisk ut. Charlie Coyle har vært bra. Begge de to kom jo ved trade deadline og vært gode. Der traff de i år. Ja, jeg liker det. Brusk og Krejci også. Så det er et bra lag, altså. Stusser litt over at Boston er det laget med færrest utvisninger, for det tror jeg rett og slett dommerne må ta litt ansvaret for. Jeg er jo ingen fan av sluttspilldømminga, for å si det mildt. Nei, det kunne vi via en hel podcast til i år. Det har jo vært så mye avgjørende situasjoner på grunn av dømming at... Ja, og det er egentlig ikke det største problemet mitt, fordi feil skjer på en måte, det gjør det, men at de bevisst legger lista høyere, det plager vett av meg. Men det har jeg snakket om før det også, sikkert. Det kommer jeg til å snakke om til så lenge den lista ligger der, for det er så håpløst, rett og slett. Så jeg skal ikke ta noe fra Boston, altså, men at de har 6,21 utvisningsminutter per kamp, det er imponerende, la meg si det sånn. Men Boston, er de favoritter til å ta Bykland nå, eller? Ja, må jeg si det. Var det ikke nest beste lag, eller tredje beste lag i grunnserien da? Jo, det var det. Det var noe sånt. Det som... imponerer meg mest med Boston er at altså de er et komplett lag. De er en fantastisk keeper. De har jo ligans beste første rekke. Ja. De har god bredde. De kan vinne på den pene måten eller på den stygge måten. De kan med som alt. Ja, det er et veldig komplett lag. Det er det. Jeg er veldig imponert over Torrey Krug også, ja. Justin Williams gjorde sitt beste for å ta knekken på Torrey Krug, og Krug er jo ikke så storvokst, men han bare løste opp gang etter gang han spilte videre. Det er ikke så mange som kommer seg inn under huden på Justin Williams, men Torrey Krug, av alle, presterte det. Ja. Altså at Brad Marchand klarer det, men han kommer under huden på alle. Men at... Han bor under huden, han. Ja, men nei, Torrey Krug, det var faktisk nesten sjokkerende at se den duellen der mellom han og Justin Williams. Ja, virkelig. Men nei, det ser vel... Men Boston-laget ser komplett ut, rett og slett. Den fjerde rekka deres har jo fått... Den har jo vært bra, men... De er ikke på plussiden i målprosent de, altså, i spill 5-5. De har bare skåret noen viktige mål. Ja, du får fort litt oppmerksomhet, da. Ja, men det er en bra rekke for all del. Men jeg tror de kommer til å møte et nok så komplett lag, og da, det gjenstår jo å se. I det vi spiller inn dette her, så leder St. Louis 3-2. Jeg holder jo St. Louis som et bedre lag enn San Jose. Ja, for de som så kamp 5, så er det vanskelig å se for seg at San Jose skal komme tilbake. Ja, men samtidig, nå har ikke St. Louis den fandenivoldskheten i seg lenger, som de fikk av den feilaktige dommerbeslutningen som hjalp San Jose til seier i kamp 3. Nå har de på en måte fått vekk den fandenivoldskheten og den irritasjonen og det sinnet. Så jeg ville faktisk holdt San Jose som favoritter i kamp 6 hvis det ikke var for at San Jose knapt har friske spillere igjen.
Så jeg tror det blir St. Louis i finalen, og da, for meg så er det da vidåpent, for det er to lag uten noen særlige svakheter, egentlig. Og så er det to lag som spiller, som er gode på det å utnytte at dommerne har lagt lista et annet sted. De har litt til felles, Boston og St. Louis. Ja, de har det. Altså, det er, som du sier, ganske komplette lag. Jeg føler også St. Louis kan også vinne med sånn pent, sier man, bruker man uttrykket norsk, win ugly or win. Man gjør kanskje ikke det, men ja, fantastiske det, spillere i første rekka. God bredde. Ja, ja, St. Louis har jo også en veldig bra fjerde rekke. Men det er klart, nå betaler de han ene fjerde rekkespilleren bortimot $5 million i året. så den bør jo være bra, men... Hvis det er de to lagene som møtes i finalen, så er det to veldig komplette lag. Og altså, St. Louis, jeg sa at Boston var minst utvist. St. Louis er en tredje minst, på litt over 6 minutter per kamp, de også. Og det er lite med tanke på hvor fysiske lag dette er, altså. Det er ikke snakk om at de lagene der holder seg til totalt 3 tilfeller av obstruksjon, hekting, slashing i løpet av 60 minutters kamper. Det blir en sløggerfest hvis det her blir finalen. Ja. Kanskje det er kanskje en oppgjør som vil passe Chara bedre enn hvis han er frisk, foregående. Hvis han kommer tilbake, ja. Ja, de håper jo det. Og får han jo god hvile, da, for det er jo lenge til finalene starter. Bør det være et uromoment for Boston? De får, hva er det de får, 10 dager eller sånn pause mellom... Ja, det er lenge, altså. Det er sykt lenge. Jeg har sett andre lag som har sweepet andre lag og slitt med å komme i gang igjen. Ja, jeg har ikke sjekket om denne statistikken stemmer, men jeg hørte noen si på en eller annen sending at de 6 siste som hadde fått hvile før finalen hadde tapt. Så det kan være... Men nå vil jo kanskje St. Louis også få en del hviledager, da. Så det neutraliserer kanskje effekten. Nå hørte jeg på en annen podcast at Boston har lagt treningen ut i kvelden. Ja. For å prøve å endre smart intensitet og sånn foran finalen. Ja, for vi er imponert av Bruce Cassidy, altså. Ja. Han har gjort en kjempejobb. Det var ikke dette laget han tok over, for å si sånn. Nei, det husker jeg ikke egentlig hvordan det så ut, men... Men han har gjort en kjempejobb. Kanskje litt sånn i det stille, du hører ikke like mye prat om han som du gjør om... Nei, men det synes jeg er helt naturlig, egentlig. Når du har Patrice Bergeron og Brad Marchand og Tuukka Rask og Zdeno Chara og Charlie McAvoy og... Da skal du ha et bra lag. Jeg blir bare gladere. Blir jeg glad igjen? Jeg er ikke så glad igjen. Jo, jeg er glad igjen. Patrice Bergeron. Fy faen, for en spiller også. Ja, han er bra. Han er borte mot den første spilleren jeg hadde tatt ut. Hvis jeg skulle lage meg et finalelag, altså. Det spørsmålet der er mitt favorittspørsmål. Hvis Stanley Cup starter i dag... Ingen lag har noen spillere. Du kan velge hvem som helst i hele verden. Hvem velger du først? Målet ditt er å vinne Stanley Cup nå. Han er høyt oppe, altså. Ja, han er det. Han er veldig høyt oppe. Ja, det er, jeg tror... Altså, i en sånn setting... Topp 3, altså. Garantert. Tror jeg hos meg. Ja, topp 3 må han jo være. Ja. Ja, det er med som Crosby og... McDavid da, kanskje. Jeg hadde tatt Crosby og Bergeron foran McDavid. Ja. Det hadde jeg. Det er jeg ikke i tvil om. Hvis alle er friske, så hadde jeg vel også leflet med Victor Hedman. Nathan MacKinnon må inn i diskusjonen også. Ja, Nathan MacKinnon er så god. Han er så god. Uff, han er så god. Han er det. For en fremtid Colorado er, apropos. Leker litt med tanken på Colton Parayko veldig høyt oppå, ja. Det er ikke sånn kjempelett å spille mot han.
hvis han er på isen? Nei, det er spennende. Altså, jeg ser en del på han nå, nå som St. Louis er et av fire lag igjen. Ja. Han er også en ganske komplett bekk. Faen, for en rekkevidde og for en fysikk, for en skudd. Ja. Og god med, god på å føre pøkket opp. Ja, han er bra spiller, altså. Ja, han er komplett, vet du. Eneste jeg kunne ønske meg for hans del er at ikke Alex Pietrangelo var der, sånn at Parayko hadde fått den selvtilliten som kommer med å vite at når du går ut på isen for St. Louis Blues, så er det du som er sjef. Jeg tror han hadde vokst med litt mer selvtillit. Jeg tror han hadde vært en enda bedre spiller med bedre man-management, mer kommunikasjon med treneren og jeg vil jobbe mye med syken hans for å, jeg sier ikke at han er svak syke, men han har så altså latterlig høyt potensial da. Han er fenomenal skøytegård også, vet du. For meg som akkurat har gitt han 4x4 i den nevnte fantasiligaen, så venter man jo bare på dette her breakoutet da. Det må jo komme. Altså den sjansen tar jeg. Ja, det er jo ikke noen sjans å ta da, men det er ikke sikkert det kommer. Altså, han, jeg mener han har et uforløst potensial. Jeg mener han kan være, bør være poeng per kampspiller. Og det er jeg ikke sikker på at den blir. Men, ja, jeg hadde valgt han veldig høyt, altså. Jeg hadde det. Nå løper kanskje tiden litt ifra oss her. Vi har jo en liten bolk til vi tenkte oss igjennom. Skal vi hoppe dit? La oss gjøre det. Vi gjør det. For vi går jo en usedvanlig spennende NHL-sommer i møte. Det har vi snakket om et par ganger tidligere. I dag tenkte jeg vi kunne se litt på UFA-markedet. Det er gøy. Og hvor vi tror vi kan gå og ta for oss de største navnene og så spekulere litt i hvor vi tror de ender opp. Ja. Eller hvor de passer inn. Ja. Eller dine tanker om det. Det er jo en del av dem. Vi kan kanskje starte med han som den største, det er så mange store, jeg vet ikke. Vi starter med Artemi Panarin, vi. Ja. Der. Han har jo jeg snakket om skal til New York. Har jeg rett i det? Nei, jeg tror ikke det, men det er ikke helt umulig. Artemi Panarin, der har jo skjedd litt ting og tang da. Hans tidligere trener, en trener han har spilt veldig bra under, Joel Quenneville, er jo nå ansatt som trener i Florida Panthers. Mm. Vi vet jo at Artemi Panarin og Sergei Bobrovsky liker å legge ferier og sånne ting til Florida. Nå er jo Quenneville der. Samtidig så har jo da John Davidson, som var president i Columbus, han har nå blitt ansatt i New York Rangers. Så der har du denne lenka. Jeg heller nok fremdeles mot Panarin til Florida. Og der tror jeg, jeg tror Panarin og Sergei Bobrovsky kommer til å legge godvilja til for å få til en løsning hvor begge havner i Florida Panthers. Fordi jeg leste jo i The Athletic at deres bedre halvdeler, damene deres, er blitt veldig nære venner. Og Panarin og Bobrovsky er jo det allerede, så de ferierer mye sammen og så videre. Og det er jo, som vi har snakket om tidligere, et stort russisk miljø i Florida, så, og klima der er rimelig behagelig, for å si det pent. Så, men det er tomt på tribunen da. Vi kan toppe det da, med at Panarin vil spille i rekke med for eksempel Jonathan Huberdeau og Alexander Barkov. Det er ikke ueffent det, altså. Og det er noe annet enn det han spilte med i Columbus. Ja. For å være helt ærlig. Det er jo det. Han har gode spillere, medspillere der også, men ikke helt det samme, nei. Nei. Og tenk deg, det, og med en stabil keeper som Bobrovsky i mål, da er Florida en Stanley Cup-utfordrer. Det har jeg sagt. Hvis de lander først og fremst Bobrovsky, tror jeg blir det viktigste.
Men lander de Panarin i tillegg, så er det ikke bare... Ja, da er de... Da er de høyt da på lista av contender, altså. Ja, det er, da er det spennende. Men hvordan hva slags spillerom har Florida hvis de signerer begge? Er det... Har de råd... De har råd til begge? De kan få til begge. De må jo løse keepersituasjonen sin på et eller annet vis, da. Men per dags dato så har de... rundt 20 par år, hvis lønns, la oss si, ok, vi kan sette det som forutsetning da. Alt vi sier nå, forutsetter vi at lønnstaket går opp til 83 millioner. Det er ikke sikkert jeg gjør det, men det er det siste tallet jeg har sett. Da har de 22 millioner til rådighet og 15 spillere i stallen. Men blant de 15 spillerne så er det jo 4,5 mil til Roberto Longo og 3,4 mil til James Reimer. Altså 8 mil bundet opp i de to. Så hvis de må jo løse det på et eller annet vis, da. Ja, for hvis de skal ha Bobrovski, så kommer han til å koste dem. Jeg tipper han gir en discount. Det er jo skattefritt der også. Så hvis han får en... Nå tenker jeg jo at alle spillere som signerer for lag i delstater hvor det ikke er noe inntektsskatt, bør ha en no-trade-klausul hvis de skal legge noe vekt på akkurat den skattefordelen. Men får han det, så kanskje han kan signe for en 7 mil eller noe sånt, da. Men ja, jeg er spent på hva som skjer med Roberto Longo, da. Det snakkes jo om at han har jo slitt så mye med skadeshistoriene, så de vil jo ikke ha noe problem med å sette han på, sende han til Robida Island. Rett og slett at han havner på skadelista, da, til kontrakten hans går ut om 3 år. Hvordan er det, har han noe han skulle ha sagt, da? Ja, det har jeg. Var ikke en episode her for noen år siden hvor det var en som ble satt på long-term injury? Altså, jo. Geoffrey Lupul i Toronto Maple Leafs. Ja, riktig. Ja, han postet jo på Instagram en kommentar om at dette ikke var frivillig i det hele tatt. Den kommentaren ble slettet, da. Men nei, det finnes jo alltid løsninger, da. Og det er alltid... om noe er frivillig er vel et... nok så relativt spørsmål. Roberto Longo er jo, han bor jo hjemme i Parkland, og han flyttet jo på en måte hjem dit for noen år siden, fordi han ville hjem. Han kommer ikke til å gå til en annen klubb. Så det er vel, alternativene hans er vel fort at han enten da er backup, eller at han havner på skadelista, da. Han vil jo ikke ha noe problem med å finne seg jobb i media eller noe sånt, da. Så han har jo masse alternativer. James Reimer må jo trades eller kjøpes ut. Det frigjør jo en del midler det også. Vel så viktig er det at de har signet opp bekkene sine, da. Aaron Ekblad, Keith Yandle, Mike Matheson, Mark Pusick. Og de har Huberdeau, Barkov, Mike Hoffman, Vincent Trocheck, Yevgeny Dadonov, enda en russer, Colton Sevier, Henrik Borgstrøm. Alle de viktigste spillerne er under kontrakt, da. De har jo også signert kontrakt for øvrig med spennende unge finnen Alexi Heponiemi. Han har levert tall, ja, heftige tall. Og fenomenal spilleforståelse, men han er fysisk veldig liten. Oven Tippet har de jo på vei opp også. Han har vel kanskje ikke tatt steg i den retningen de hadde håpet, men han er jo fortsatt et første undervalg, da, som de har forventninger til. Vi snakker fort en offensiv bredde nesten uten sammenligning i ligaen. Ja, det er bra på papiret, i hvert fall. Det er jo det. Vil jo si at Tampa Bay har litt å varte med, og Toronto Maple Leafs også, Winnipeg Jets også. Men ja, nei, jeg lander på at jeg tror Panarin og Bobrovski går til Florida, jeg også. Spennende. Erik Karlsson, det er vanskelig å svare på, altså. Han føler jeg med. Han har slitt sånn med skader. Han har vært fritt vilt
Det er nesten litt trist å se på han i slutspill nå. Altså, han fantastisk offensivt og har jo en spillforståelse uten annen verden, men han rekker jo ikke hjem en eneste gang. Nei, og det var jo på en måte halmstrå da, til de som mente at han ikke var revva defensivt før. Jeg har aldri vært i den leiren, jeg har alltid ment at han er yber-revva defensivt. Han hadde et slutspill for Ottawa da de kom til kamp 7 i semifinalen, hvor han var bra defensivt under Guy Boucher, en av de mest defensive coachene vi har hatt i NHL de siste årene. Men ellers så har han jo på en måte reddet opp da, ved at han kan fly på skøyter og komme seg hjem. Og, altså, han henter jo opp 10 meters forsprang på 20 meter. Han er jo så fenomenalt bra på skøyter. Så han har reddet opp mye og sett veldig god ut defensivt for de som bare ser høydepunkter. Men det kan han ikke lenger da, på grunn av lyskeskaden. Så da har han ikke det. Han er jo veldig, altså bevegelsen hans er jo utrolig hemma. Så at han produserer så bra offensivt som han gjør, er mektig imponerende. Det skal han ha, altså. Men i kamp 5, så ja, da gjorde han mer skade enn nytte for seg, altså når han er så hemma av skaden. Da spilte han vel ikke på slutten, han spilte vel ikke siste 27 minutter eller noe sånt, tror jeg. Men ja. Men er dette noen skader vi tror han kommer helt tilbake fra, eller er det nå blitt... Ja, jeg skrev en artikkel på 19.no hvor jeg sammenlignet Mike Green med Erik Karlsson, og Mike Green var jo også en fenomenal offensiv back som ble hemmet av alvorlig lyskeskade. Han ble også hemmet av en coach, eller to coacher som skulle forandre han, fordi dette var før avansert statistikk, så de visste ikke noe om Corsi og klarte ikke å sette helt i sammenheng hva de vant offensivt kontra hva de tapte defensivt. Så han ble jo omskolert nærmest til, ja, han ble bedt om å ikke være så god offensivt. Han kom jo aldri ordentlig tilbake da, om det skyldes skader eller coacher er jeg usikker på, men Karlsson har jo også, de fjerna jo en del av beinet i ankeren hans for et par år siden. Han har jo hatt noen tøffe ting, altså. Hadde jeg vært manager i NHL, så hadde jeg overlatt de forhandlingene til andre klubber, rett og slett, fordi jeg tror han blir for dyr kontra den risikoen det innebærer, da. Vi snakker jo en 7-årskontrakt sikkert, og vi snakker jo sikkert nord for 7 millioner, kanskje så mye som 10-11 hvis det blir helt spinnvilt. Tror du noen fortsatt er villige til å betale det de var villige til å betale da han var på sitt bare, aller beste? Du trenger jo bare én manager som mener at han fortsatt er verdens beste back når han er frisk, og han... Altså, det er jo, jeg synes jo han fortjener plusspoeng da, for at han spiller gjennom disse smertene. Jeg synes jo han skal straffes for at han ser dårlig ut nå, egentlig. Nei. Det er jo heroisk, og så ser han jo på i benken når han ikke er på isen. Altså, mannen har jo skikkelig vondt. Ja, det er ikke noe tvil engang. Så en frisk Erik Karlsson har jo selvfølgelig vært 10 millioner, synes jeg da, men... Jeg hadde ikke tatt sjansen på det nå. Men San Jose vil vel gjerne ha han. Så skal jeg lande på noe, så lander jeg på at han enten havner i San Jose eller New York Rangers. Elsker stjerner på Broadway. Ja, de trenger en ny prins. Ja. Når Henke en dag overlater tronen til neste mann. Ja, og nå har jo han også åpnet for at han ikke skal stå i veien for en trade. Ja, det har han. Og Igor Sjesterken kommer, og Alexander Georgiev har jo klart seg OK i NHL, så... Sier du at du tror det kan skje allerede i sommer? Nei, ikke i sommer. Det tror jeg ikke. Men hvis det viser seg at Sjesterken er NHL-klar, og god nok til å være førstekeeper i NHL, så kan det skje i løpet av sesongen. Hvem vet? Jeff Skinner. Jeff Skinner, ja.
Han som, han som ble draftet og kom inn i NHL som, av Carolina Hurricanes, kom inn igjen i Carolina som 18-åring og var toppskorer der i alle år, og så ble han tradet, og så går laget rett til semifinale. Han hadde ikke så verst sesong personen heller da, 40 Nei, mål. Ja, jeg tipper han blir væren i Buffalo, ja. Funket jo bra der, funket bra sammen med Jack Eichel. Det er bare spørsmål om pris. Han har jo vært litt opp og ned tidligere, men altså, han er jo fortsatt bare 27 år. Ja, jeg tror han blir værende i Buffalo. Jeg er ikke sikker, men jeg tror det. Hvis han ikke forlenger med Buffalo, så er jo all bets off. Fordi det er jo en ganske endeløs rekke med NHL-klubber. Ja, da har du forstått bare 31 lag, altså den... Endeløs er han ikke. men det er mange NHL-klubber som er interessert i en målskårende ving. Så, ja. Skal du få en målskårende ving til? Anders Lie. Litt overraskende at han fortsatt er en free agent, egentlig. Ja, vi snakker om kapteinen i New York Islanders. Så de tradet jo, det ble jo kaos i fjor. Det var selvfølgelig en mer ikonisk kaptein da, som har vært der lenge og var i superstjernen, John Tavares. Men ser ikke bra ut for Islanders hvis de ikke ble enige med kapteinen sin om kontrakt nå heller. Men nå har det gått så langt, så hvorfor skal han ikke bare vente til, i hvert fall til den intervjuperioden da, som starter en uke før 1. juli? Hvorfor ikke bare vente og høre hva andre klubber har å si? For han, vi har jo sett i sluttspillet nå hvor nyttig det er med fysisk sterke vinger som kan gi litt juling og som kan score litt mål. Når dommerne ikke gidder å følge regelboka, så er det jo greit å ha noen som kan rydde plass. Det, Anders Lie kan det foran mål. Så den er spenstig, altså. Men jeg tror ikke Lula Lamoriello er så opptatt av image og sånt nå, men ser ikke veldig dårlig ut for Islanders da, hvis de mister kapteinen sin år etter at de mistet kapteinen sin? Jo. Det var et annet New York-lag som, riktig nok via trade, men som kvittet seg med et par kapteiner. Det var vel ikke alle som tok det så godt heller? Nei, ikke sant. Nei, den er spenstig altså. Den er interessant. Han også tror jeg det er mange som kunne tenke seg da. Så da blir det jo fort et spørsmål om hvem som har plass til han under lønnstak og hvordan det passer inn hvis Calgary Flames ikke hadde sittet på James Neal, så hadde jo de vært veldig interessert. Oi, den er tung nå, den kontrakten der. Den er blitung. Oi, oi, oi. Det båter har druknet, mindre lodd enn det altså. Den er ofa meg. Philadelphia Flyers burde jo være interessert, for eksempel, en sånn type. Ja, nei, det... Ja, det er nesten lettere å si hvilke lag som ikke er interessert. Det er de som ikke har råd. Altså, det... Anders Lie, vi kan stryke Pittsburgh, Tampa Bay, Toronto. Kan vi stryke. Det er noen klubber, da, man tror. Ja. La meg spørre deg om en annen mann som har tilbrakt sesongen på Long Island og gjort det veldig godt. Robin Lehner. Ja, han... Er han the real deal nå, eller er det han the one season wonder? Det er et par ting å si om det. Han var et eksepsjonelt talent før han rota bort evnene sine med rusmisbruk. Talentet har jo, altså han har et fenomenalt talent. Lurer på om han ble han drafta i første runde, man tror. Det var ikke så sykt. Jeg tror han ble drafta høyt, altså. Han ble drafta andre runde, sorry. Andre runde. Det er det ene, så talentet er jo der, og det var der før han begynte med rus, og nå som han er rusfri, så er talentet der åpenbart igjen. Det andre er at i New York Islanders så har han den
kanskje beste keepertreneren i verden, Mitch Korn, som har vært med mm. Barry Trotz overalt, som var med Barry Trotz i Nashville, der de bygde opp Pekarinne, som var med Trotz i Washington, der de bygde opp Braden Holtby. Så hvis jeg er Robin Lehner, så vil jeg ikke forandre på det som har funket så bra. Det vil si, kommer det et tilbud fra New York Islanders, og det må du jo gjøre, mm. så vil jeg signert på det, uansett hva tilbudet var omtrent. Han er bare 27 mm. år, og det er ganske ung alder til keeper å være, så at han har kan ha 10 gode år igjen. Og leverer han de resultatene her, redningsprosent på 93,0, leverer han det en sesong til, da er han på en måte etablert som stjernekeeper. Så jeg blir overrasket hvis han forlater Islanders. Det må jeg si. Skal vi se en annen spennende spiller. Ja, spennende. Det får andre avgjøre. Men Columbus står jo fare for å få seg en skikkelig trøkk i tryn i sommer. De kan miste Bobrovsky, Panarin, og de kan miste Matt Duchene. Hva tror vi om han? Jeg tror Duchene blir, ja. Det funket bra for han når han først fant litt ut av systemet og sånt nå. Funket bra for han der. Hvorfor endre på det? Og det er ikke sånn at Columbus sitter igjen på bar bakke. Det er mye bra spillere i Columbus. De har Seth Jones. Bare det er jo grunn god nok, egentlig. Og de har ja, Cam Atkinson er bra, Josh Anderson, Pierre-Luc Dubois. Så har de noen talenter som kommer opp bakfra også. Så har de nødvendigvis en del lønnsrom da, hvis de mister det har de. Og han kommer til å få bra tilbud fra Columbus. Mm. Det er ikke den klubben som liker å ha de best betalte spillerne nødvendigvis, men det vil være lite PR-mareritt for dem hvis alle tre forsvinner. Derfor så tipper jeg at han kommer til å få et veldig konkurransedyktig tilbud fra Columbus Blue Jackets. Så jeg tipper han blir. Spennende. Gjør det. Ellers så har jeg jo sett at noen foreslår at Anton Strålmann kunne passet fint inn i Dallas. Det synes jeg er spennende. Ja, han er vel en meget solid bek. Ja, og han er UFA, og Tampa har jo ikke lønnsrom, så der har han ikke fått noe tilbud engang. Det vil si at Dallas kan signe han. Bør ikke bli alt for dyr, egentlig. Nei, det begynner jo å bli noen dollar på den blå linja der i Dallas. Ja, men de har fortsatt litt rom, skjønner du. Jeg tipper de signerer Zuccarello også før vi kommer til 1. juli. Strålmann hadde 4,5 mil nå. Defensivt solid back. Tror han hadde passet fint inn der. Sammen med sin landsmann Jon Klingberg. Og da har du en topp 4 med Esa Lindell, Jon Klingberg, Miro Heiskanen og Anton Strålmann. Det er meget konkurransedyktig firer, altså. Da er det en av ligaens beste. Ja, virkelig. Topp 4. Virkelig. Og så Miro Heiskanen. Ja. Der er jo større, ja. Altså the sky is the limit, er det ja. I mangel av bedre ord så, for en spiller. Ja, det er jo han og Rasmus Dahlin som er de store bektalentene. Nei, så jeg synes Strålmann... Cale Makar. Makar. Cale Makar, han er bra. Han er... ja. Vi må ha med han. Ja, han ser veldig bra ut. Han ser veldig bra ut. Jeg gjør det. Vil vente og se om han...
kan levere det spillet der over 80, 90, 100 kamper først, men han ser veldig bra ut. Du, det er rett og slett, det er mange spennende spillere på årets UFA-klasse. Er det noe flere du har gjort deg opp noen tanker om, eller? Jeg husker ikke hva vi har nevnt tidligere, men det virker jo som om Jacob Trouba kommer til å bli tradet fra Winnipeg. Mm. Rangers skal visst nok være veldig interessert. Det synes jeg er veldig spennende. Nå leste jeg også senest i dag faktisk om Colorado kan være en potensiell destinasjon for Jacob Trouba, og det sier jo jeg ja takk til. Ja, ja, det skjønner jeg. Jacob Trouba da, er en av de beste bekkene i verden. Da begynner blålinja i Colorado også å se ganske god ut. Ja, han er en av de beste bekkene i verden, rett og slett. Altså, han, han spiller jo mot første rekka til motstanderne i hver eneste kamp. Og det, det er ikke bare å gjøre det, altså. Nei, og han gjorde det, han gjorde det ved å levere 50 poeng på 82 kamper. Ja, og så er det på en måte nesten defensivt han aller best. Ja, det er nettopp så. Det er defensivt han aller best. Men de har altså så lønnsskvis i Winnipeg at det, de har rett nok 26 millioner til disposisjon, da. Men det er jo mye, helt til du hører at de skal ha undertegnet en ny kontrakt med Patrick Laine, Kyle Connor, Brandon Tanev, Jacob Trouba, Tyler Myers, Ben Chariot, eventuelt Kevin Hayes, pluss en backup keeper. Da er det ikke så mye penger lenger likevel. Nei, det er jo ikke det. Nei, jeg ser ikke hvordan de skal klare å signere. Ja, altså, alt lar seg jo ordne på et annet vis i NHL. Og neste år skal Josh Morrissey ha ny kontrakt, og han er jo omtrent, ja, han er jo like god som Trouba. Så det er de to som er skjøtt av en par, som er ja, helt fenomenale bekker. Mm. Så det der er litt spennende. Så har vi alle disse restricted free agent spillerne da. Det sies jo, jeg leste igjen The Athletic, en agent uttaler til journalist Craig Cousins der at han tror det kommer til å bli et tonn med bevegelse i år. Jeg har aldri hørt så mange managere si jeg har lyst til å flytte på den spilleren på grunn av lønnstaket. Og det er jo fascinerende da. Det er en sinnssyk sommer vi går i vente. Det kan bli det, altså. Det kan bli det. Jeg er spent på hvor hvor disse offersheetene eventuelt kommer. Ja, du spekulerte vel litt i det sist, at alle snakker om Marner og Point, men for eksempel i Toronto så er det kanskje mer sannsynlig at det kommer til Kasper i Kapanen, eller Andreas Jonsen, eller de ja, spillerne de faktisk kan få litt billigere, og kanskje ikke måtte gi fra seg første rundevalg for. Ja, du får dem jo billigere, pluss at du gjør jo like mye skade for Toronto, da. Eksempel, hvis vi bruker Andreas Jonsson som eksempel. Kommer du med et bud på 4 millioner for han, da? Så er ikke det lett for Toronto å matche det. Nei. De har 9 mil til disposisjon og skal signere 6 spillere til. Og Marner er en av de, ikke minst. Så de har jo allerede 0 lønnsrom. Ja. Og 5 tomme hull. Hull er jo ofte tomme. Så det svir jo det. Altså, du trenger ikke engang gå opp til 4, vet du. Nei. Jeg mener jo, det har jeg jo sagt før, jeg mener at manager ikke gjør jobben sin hvis de ikke prøver å skvise lag. De må jo skvise Tampa Bay på Braden Point også. Nå er det mye prat, da. Det er grunn til å tro at vi kanskje får endelig får se det i sommer. Ja, men det kan komme i form av trade, så. Altså, ja, det kan komme noen heftige trades, altså.
Jeg er veldig spent på hva Toronto... Jeg har snakket mye om Toronto, så jeg kan ikke bruke så mye tid på det, men jeg er skikkelig super nysgjerrig på hvordan Kyle Dubas løser det her. Det blir spennende. Han løser det nok. Så har det blir vi nok NHL-lag i Toronto neste sesong også. Men vi har en sånn smarting, vet du, som sitter nede i Arizona. John Chaika. Han har jo ikke all verden med lønnsrom, men han har en ganske ferdig stall. Og så elsker han jo å utnytte sånne ting som det der. Så jeg litt spent på om han klarer å blande seg inn og gjøre noen moves. Hadde vært litt gøy, for alle forventet det der å overdrive, men mange trodde jo kanskje spekulerte i at Arizona skulle prøve å offersite Austin Matthews i fjor. Mm. Få hjem den lokale gutten. Mm. Hadde ikke vært litt gøy hvis han nå bare ventet, fordi han ser at kanskje Marner er en enda bedre spilldriver, og bare slenger inn et tilbud på Marner i stedet nå. Ja, og ja, det hadde vært gøy å vært fly på veggen på agentkontoret nå, altså. Fordi det er ikke noe som sender til et offersitt hvis ikke spilleren er villig til å signere på den kontrakten. Da teller du jo ikke. Du må jo ha spillerens signatur. Mm. Og hva kommer Rangers til å gjøre nå med John Davidson? Rangers er en stor klubb som tiltrekker seg spillere uansett. De er ikke nødvendigvis avhengig av å være venner med alle andre i ligaen der. De kan jo gjøre ting. Islanders er også nevnt som en potensiell utsender av offersheets. Nei, det... Hæ? Det er gøy å være glad i hockey. Det er det altså. Og vi må gjøre noe spesielt 1. juli, tenker jeg. Det blir, ja. Det kan bli ordentlig moro. Jeg håper ikke det er for mye som er blåst før det, men det har det kanskje ikke lov til. De har jo den intervjuperioden en uke før, men selve offentliggjøringen kommer vel først 1. juli. Mm. Det er ikke noe å signere for det, så. Det er altså en lang liste med profilerte spillere på RFA-kontrakt som skal signere. Det er mange gode UFA-er som skal finne seg lag. Det er masse trade-rykter. Det er snakk om offersheets. Det er mange lag som må gjøre ganske store endringer hvis de skal kunne være konkurransedyktige neste sesong. Ja, og Pittsburgh, som mange nordmenn liker, inkludert undertegnede, de er jo også nødt til å gjøre noe. Nå er det jo snakkes om at, og det tror jeg stemmer, at klubbeier Mario Lemieux ikke vil trade Malkin. Og det er jo en ærlig sak, det. Men de har 4 mil igjen til lønnstaket og skal fylle 6 plasser. Mm. Så noe må gjøres, rett og slett. Så Phil Kessel på nummer 1 på tradebait-lista til TSN. Ikke at vi skal lese alt for mye i den, men... Neida, men de har jo peiling da. De vet jo hva som rører seg. Det er nok det mest sannsynlige, hvis det holder. Jeg personlig, ja, det har jeg skrevet, tror jeg også, på 19. Jeg synes jo ikke en trade av Malkin er så dum som... Alle skal ha det til, i hvert fall alle som mener er nordamerikanske journalister. Han er 32 år og har vist tegn til nedadgående kurve, så sitter på en på 9,5 millioner som er på vei ned, og som ikke gidder å høre på treneren og slenger spydigheter i garderoben. Det finnes dummere ting å gjøre enn å trade bort det problemet. Mm. Selv om han er en av verdens aller beste spillere når han er på. Han fyller 33 år i sommer. Ja, vi har vel diskutert den muligheten litt tidligere, men det er så det kan skje, absolutt. Ja, det kommer trades altså. Det kommer så mye, ja, det blir action. Nashville er nødt til å finne på noe. Ja. Nei, det blir spennende. Jeg gleder meg skikkelig til denne sommeren. Det er bra, Markus. Det er jo det. Ja. Livet leker. Skal vi runde av der? Jeg tror vi runder av der. Ja. Nå, og så plukker vi opp ballen neste
pucken neste uke. Det er bra. Det er bra. Glede, Roy. Du får glede. Kosere, Horten. Jo, takk. Ligger så i Nittedal. Takk, skal gjøre det. Høres vi. Ha det godt. Ut til Bjørn Skåre. Den kommer der, og så det 1-0 til Djerv etter 7-11.